Hallo, jeg heter Trude, og nå skal vi kjøre en aerobik uten hopp. Dette er en time for deg som er ny på gruppetrening. Vi skal gå rolig gjennom trinnene. Du skal få tid til å jobbe med hvert enkelt trinn. Og du skal få tid til å kanskje lære deg hva trinnene heter, og hva du trenger å følge med på når vi skal endre fra et trinn til et annet. Vi skal ha en oppvarming først. Og så skal vi kjøre gjennom en del trinn som vil gi oss både temperatur i kroppen og at du får opp pulsen din litt. Så det du trenger er egentlig litt plass på gulvet. Pass på at du ikke har ting du kan krasje i eller teppekant å snuble i. Og så er vi good to go. Lykke til! Tre, to, avgjør hestet armene. Tre,
20 til, 3 til, 2 til, ok, 90, så nå skal vi løfte kned, stepp og løft, stepp og løft, stepp og løft, sterk i magen, og så vil du tenke at motsatt arm skal slå på kned. Så skal vi sparke bak.
Fly på stedet og løft høyt. Og så kikker du tilbake. Og løft fikk ned. Step touch. Skyl deg selv bakover. Hold. Spark bak. Nydelig jobba. Opp, opp. Igjen, kom frem. Streker. Spark rumpa. Og kjør rekta. Touch is never enough. That's it. Knowledge.
Hey.
hele. Pust inn. Bra jobb, dere. Pust ut. Godt, godt. Ok, vi skal gå til tredje ben. Tredje ben. Tredje ben. Lenge ned. Lenge ned. Takk, takk. Veldig godt ned. Skulle ikke glede til å gjøre. Hold. Takk. 4, 3, 2, side sted. Hold den ned. Two.
Så vill det flera om eller med oss på hjärnetränare.